ser vi finale gutter 11-12 år vet og Anders Hjelvis kommer til at det er samme fot av dette og går rett i tete foran oss smiler gutteren Anders Hjelvis og ser det gresset gutteren og Patrik Stenberg sammen med samme fot av Asbjørn Meling og det er tett i denne semifinalen gutter 11-12 år men det er i hvert fall vette håret foran Anders Hjelvis og så kommer gresset gutteren og Patrik Stenberg sammen med samme fot av Asbjørn Meling. Asbjørn Meling kommer fort inn mot denne siste sving og Asbjørn Meling er forbi men inn mot mål altså det er vette håret det er Anders Hjelvis det er Asbjørn Meling og det er Patrik Stenberg og det er vel disse fire som går mot den avfølge og så kommer vette der her 6-7 Simonsen Rasmus Reine.